Det er siden som foresatte for elever i skolen har laget som heter Lær Kidsa Koding. Lær Kidsa Koding. Og der finnes det opplæring i veldig mye som har med data å gjøre. Programmering av data å gjøre. Så det er en veldig bra sida som ble startet for noen år siden. Hvis du trykker på oppgaver der, så får du oppgaver som er laget av de folkene her, som er for elever. Trykk på alle oppgaver, så vil du også finne oppgaver i mikrobit her. Ser du. Og her kan man da sitte og lære seg å kode mikrobit. Vi kan se på det gangespillet. Og da kan du gå igjennom det som står her, og så samtidig bruke make code i nettleseren. Så hvis du bytter mellom den siden her der oppgaven står og make code som det var her, så kan du lage det programmet som de skal lage her, som heter gangespill. Og jeg kan jo gå gjennom det, og så vise hvordan du kan bytte mellom de to fanene i nettleseren for å sitte og programmere online i stedet for at man skriver ut alt det her på ark. Det finnes, man kan trykke plassen i PDF og skrive ut det her, sånn at man sitter med ark ved siden av datamaskinen. Men det er egentlig enklere å sitte bare på datamaskinen og bruke denne sjekklista, så trykker du på her, så ser du hvor langt du har kommet. Så vi skal se litt på akkurat den her, som heter gangespill. PXT gangespill.